Velkommen der, det er Seb fra Fullflex. Hva skjer? Hva skjer? Truls er ikke her i dag, så da blir det en SK med Seb. Håper dere ikke går lei. Dagens tema er du nybegynner, viderekommen eller avansert? Og det er et godt spørsmål når det kommer til treningsverden, fordi du kan være en av tre. Som regel er du en av to, altså nybegynner eller viderekommen. Det er svært få som blir avansert, og svært få av de som ser på, antar jeg. Og hvordan kan man skille dette? Veldig mange tror at hvis du tar for eksempel 40 kilo i benkpress det første året, og så tar du 100 kilo i benkpress det andre året, at du da har blitt viderekommen. Eller at når du tar 150 kilo i benkpress, at det er da du har blitt avansert. Men dette er kanskje litt feil. For det er veldig mange som prøver å kategorisere. For eksempel har du trent 1 år, så er du blitt viderekommen. Og har du trent 3 år, så har du blitt avansert. Dette henger ikke nødvendigvis på greip. Måten vi i Fullflex pleier å definere på er hvilken trening er det du responderer best på. Og hva mener jeg med det? Jo, hvis det er sånn at du fra for eksempel uke til uke kan legge på vekt, så er du mest sannsynlig viderekommen. Er det sånn at du fra gang til gang kan legge på vekt på den samme øvelsen, så er du mest sannsynlig en nybegynner. Er det sånn at du må bruke flere enn 2-3 uker for å øke vekta på stanga, ja, da har du begynt å nærme deg avansert nivå. Ofte tar det 1 til 2-3 måneder før man klarer å på en måte bli bedre enn det man var, og da har du blitt avansert. Og veldig mange legger mye ære i dette og synes sånn, jeg er avansert, jeg har trent i 5 år og det er dritkult. Men nei, å være en avansert treningsentusiast er et helvete, for det betyr at gainsa dine, eller økningene, kommer veldig, veldig sakte. Så å være avansert er noe du ikke vil være. Bedre å være en nybegynner som løfter 100 kilo, og som har masse gains foran seg, enn å være en avansert som løfter 110 kilo, som har kappa ut da. Så hva er definisjonen? Jo, som sagt, definisjonen er hvor fort du klarer å øke vekter eller volum, og der har du forskjellen. Så når noen spør om du er viderekommen, avansert eller nybegynner, der har du svaret. Husk, dette var min mening, trenger ikke være din, gjør det du må for forbedring, Fullflex. Det der er rett på linsa, så bare flytt deg litt da. Da ser du bare halve meg. Nei, vi er Fullflex. Du kan gjøre det her, og så hadde du kan... Hæ? Hva skal vi gjøre? Planen vår er å... Vi skal borre på YouTube. Hvis dere vet for deg!